er du kommet. Til jord skal du bli. Av jorda skal du atter stå opp. Isabel, sett deg ned. Skulle aldri ha hørt på dere. For en gang skyld, du var litt selv på kontroll. Gå og runk de billa der. Nå holder du! Kondolerer. Å, herregud, du rakk det. Beste. Hei. Hei. Jeg måtte jo si farvel til faren min, så det... Bare ikke lag noen bråk. Drit i det. Jeg skal ikke lage noen bråk. Hva er det du driver med? Jeg strikker til babyen. Er det barnefaren som har satt deg på den ideen, eller? Barnefaren? Hva er det du snakker om? Jeg ser at du strikker det engelske flagget. Sånn gjør vi med dette. Sånn gjør vi med dette. Har du klikket helt, eller hva faen? Kom igjen, da. Come out, you English. Fuck! Go away! Nei! Nei, faen! Slutt å være! Slutt! Can I kill you, you fucking cat? Torgeir! Torgeir, slutt! You fucking cat! Torgeir? Hva var det som skjedde? Sikkert bare noe blod. Lavt blodsukker, eller... Man stikker ikke seg selv i halsen på grunn av lavt blodsukker. Viggo! Viggo! Legg ned våpenet. Viggo, legg ned våpenet. Viggo, vær så snill, kan du ikke legge ned våpenet? Viggo, vær så snill, vær så snill. Viggo, vær så snill. Gjør det. Det bare helt vilt her, altså, men det noe som plager deg? Jeg forelsket. Hei! Ha det. Har du skrevet ferdig allerede? Ja, det har jeg. Robert. Jeg er veldig glad i deg også, men jeg elsker deg ikke på den måten. Ikke ennå, nei. Kom igjen da, Torgeir! Må ta da! Kom igjen da, Torgeir! Må ta! Hva du driver med? Kom igjen! Hva du driver med? Kom igjen da! Nei, jeg sa bare at vi skulle møte noen her. Jeg vet ikke hva... Men? Så du akkurat på rumpa til hun der nå? Ja. Gjorde ikke du? Jo, jeg gjorde det, men det er... Det er gærent hvis jeg gjør det. Nei, jeg er bare uvant da. Å være sammen med noen som svinger begge veier. Er det det du tror? At jeg ikke bryr meg? Ja. Synes jeg bryr meg om det? Nei, du gjør ikke det. Du står jo faen meg på sofaen i hele min barndom og later som ingenting. Det var ikke så lett å være far din, skal jeg si det. Det som du var i hele oppveksten. Du var fullstendig rabiat i hele oppveksten. Hva, mamma? Skjerp deg! Skjerp deg! Vær så snill. Kan dere to? Vær så snill! Kan dere være så snill? Da var det bra at jeg dro, da. Siden jeg var så jævlig.